Ein øyelig effektiv måte at forbedre sin fysiske form og erverveide sin fysiske form til å gjøre sjådlegget utholdenhetsvenning. Ta arbeid man ved øyelig høyen intensitet i 20-30 sekunder, man har pauser som i 2-3 minutter, og man endeteker intervallene kanskje 6-4 hvis man i medelgåervenning, og 2-12 hvis man i gåervenning. Til en øyelig god og effektiv måte at varveide og er bedre om sin fysiske form. Og grav gjørst til at dere har hukt at Hadley Hansson, men han spiller landsdøste for førre, og grav funnet noen avgjørende distarstøver, trutjastøver, og så får jeg sette til støvene sammen til et vendingerøvelse, så tar jeg ut halvdene av trening ved Hadley Hansson, og det kommer her. Ser Hall Hansson gera sjálvlaga uthaldnaðsvenning sum sérstök fyri Hansara leiklut av öllunum. Viss man ger hesa venningina, trúja fyrir vegna, við øyli hugun intensiteti,
20-40 sekunder av arbeidet, 2-30 minutter pause, og man endte til det 6-12 fyr, avhengig av hvordan går vendingerstøvet man I, så kan man vil lykke halte en øyne stor part av sin fysiske formen.